Og det er Willoch som har ordet. Ja, jeg er glad for at barnefamilienes stilling ble tatt opp på denne måten. Og jeg er glad for at det ser ut til å være så stor enighet om at dette er et spesielt betydningsfullt problem nå. Vi i Høyre understreker at det må være en reell valgfrihet for foreldrene hvorledes de vil ordne arbeidsdelingen seg imellom. Men jeg tror når det gjelder tiltak at vi må erkjenne at gruppen familier med flere barn og én inntekt er den gruppen som har de vanskeligste levekår i Norge i dag ved siden av de eldre. Og derfor bør vi slå fast at når det gjelder fremtidige levestandardsforbedringer, så må disse to gruppene, barnefamiliene og de eldre, komme i første rekke.